Nei, mot han også. Oi. Ja, vi kjører. Skit igjen, skit igjen. Det er historisk! Ja, Bjørgen og Nordtug og Gull, samme hva ble du, BB. Kom på scenen. Du, du har hatt svenskenes reaksjon på det på VM i Falun. Slår tilbake i Oslo. Svenskene, overskrift her. Svenskene slår tilbake i Oslo. Ja, vi kjører. Ja, som kjære sier svenskene slår tilbake i Oslo. Ja, det er ikke så mye å si om. Det var vel ingen supermatch fra vår side, men vi vinner ganske lett, tykker jeg, og vi får 3 poeng. Og du skårer 2 mål og blir banens beste? Ja, det er ikke hver dag jeg har gjort 2 mål, så det var vel kul å gjøre det da, og det var bare takk og ta imot. Siste kampen mot MS ble en bra kamp? Ja, det tykker jeg. Vi började lite dåligt som vi pratade om att vi inte skulle göra, men det blev bättre och bättre tycker jag. Sen mot slutet så har inte MS mycket. Och idag så visar det att det är byns bästa lag och på lördag så ska det visa att det är Vålingas bästa lag så det ska kämpa mot fotbollsgutta. Exakt. Jag tror Vålinga fotboll får problem här på isen och hockeylaget får väl problem i på fotbollen, så det blir kul att se. Jag hörde rykten om att du är lite fotbollsfan. Ja, jag brukar bara kolla lite på Vålinga på sommaren, men ingen mer så. Stämmer det att du har egen drakt? Ja, det har jag faktiskt. Jag köpte den när det var 100 års jubileum, men den är hemma i Karlstad. Så du ska inte spela med egen fotbolldrakt alltså? Nej, jag fick tyvärr inte vara med på fotbollslaget, så jag får sitta på läktaren. Så du får heller visa vad du är god för här på isen, och hvis du spelar som idag så borde det vara grett. Ja, det är väl det vi är bäst på. Vi spelar hockey och hoppas det. Vi gjør det bra når frem til slutspillet börjar, så kjører vi sånn. Til fotballgutta, har du noen tips om hvordan de skal klare å holde seg på beina på isen, eller vil de se som Bambi? Nei, men det er vel ingen tips. Jeg har ingen koll på om de har spillet hockey förut. Det märks på lördag, men jeg tror vi kommer få lika mycket problem när vi skal spille fotboll, så det blir nog 50-50, jeg tror. Ja. Sondre Olden, i dag ble det 5-0 i femte og siste kampen mot Magnus her. Ja, det er veldig bra det. Seier og slipper ikke inn og bak der, så det får være godkjent det. Viser at dere fremdeles er de beste gutta i byen? Ja, det er vi. Det er ikke noe å lure på. Men vi må spille litt bedre enn det vi gjorde i dag, i hvert fall første perioden der. Men ja, vi vinner 5-0 og slipper ikke inn nå, så da får vi si at det er godkjent. Og når du spiller her, mamma og pappa Holden, holder de med deg da, eller er det MS de heier på? Ja, de holder vel litt med MS, i hvert fall mamma som har hockeyskolen der, men pappa han holder vel med oss, tror jeg. Så, nå er jeg jo Vålinga gutt, men innerst inne er jeg MS-gutt, så jeg vet ikke helt hva de holder med. Men det er deilig med seier allikevel, 3 poeng, 3 viktige poeng. Ja, det er bra, vi slipper ikke inn, og det er liksom det vi prøver på hver match, så det er godkjent. I dag vant dere kampen om Oslo, og på lørdag er det en litt annen kamp om Oslo når dere tar imot fotballgutta her for å så besøke dem senere. Ja, det blir kult det. Vi får vinne det nå. Jeg vet ikke helt hvordan det fungerer med mål og sånn, men hvis det er sammenlagt så tror jeg vi klarer det. Hvem på laget her er det som er beste fotballspillerne? Vi har mange bra faktisk, men jeg tror faktisk Stefan er best. Så Glenn tror jeg er en liten tekniker og folder i mål, så det er... Jeg tror det blir bra. Hva tror du fotballgutta på skøyter, har du noen sjans? Nei, der har du ikke så mye sjans. Det er litt vanskeligere å spille hockey for de enn det er å spille fotball for oss, tror jeg. Så det blir litt... Det blir overkjøring i hockey, tror jeg. Men det blir sikkert det i fotball også, men vi klarer å score med mål i hockeyen i hvert fall. Men dere går for seier allikevel mot Vålinga? Ja, selvfølgelig. Ellers hadde vi ikke stilt opp.